er helt unikt. Altså, pågangsmot og entusiasme og gledespreder og... Altså, jeg tror de som var på dyrsku så... Hva du kan få til på stand. Og altså, tilbakemeldingene både fra Arbeiderpartiet og de andre partiene og fra forbipasserende er at det er... Ja, det, ja, du er helt utrolig. Og det... Altså, du fikk jo liksom vår stand på dyrskutt og se ut som en minifestival, innenfestival. Det var en festival. Og så gjorde du den blå standen enda gråere og tristere enn allerede var. Så det, ja, du har, og så er du, altså, du er kreativ, du har kjørt mange mil, stilt opp. Megakorn, da. Når du har kunnet. Det er bilen. Ja. Nei, men, ja, det, ja. Hei, Steffen! Hei, Steffen!